Det betraktelig mye kaldere enn det jeg setter pris på helt personlig, men når Vegard Ulvang inviterer på en liten skitur, da sier man ikke nei. Det er ingen unnskyldning for ikke å gå ut, selv om det går under minus 10 og ned mot 20. Det går fint an å gå på ski, bare at man klær seg riktig. Da er du klar. Nå er jeg klar. Det er bra. Ok. Drømmeforhold. 14 minusgrader her. Det er ny snø. Det er nykjørte spor. Så sola kommer så vidt opp bak hjørnet her. Så finere kan det nesten ikke bli. Hva er det viktigste vi må huske på når vi skal ut i kulla? Ja, det aller viktigste er å begynne med gradestokken. Er det kaldere? Er det minus 20 og minus 5, så må man ha på seg mer klær. Ja, ja. I forhold. Så du ville ikke hatt på deg det hvis du skulle ut og trene? Nei, nå er jeg ute på å gå tur med deg, så nå er jeg jo veldig godt skodd. Ja. Nå har jeg et sånn klassisk trelagsprinsipp, som vi kaller det. Ja. Ytterst her en vindtett anorakk. Og så har jeg på meg en ullgenser her, som en slags mellomplagg, som er luftig og god. Samler mye luft, det er også viktig. Underst har jeg selvfølgelig ulltrøye. Ull er tingen når det er kaldt. Ja. Hva er det dummeste man gjør da, når man på en måte er på tur? Ja, det dummeste er å starte å fryse og være kald. Altså, da er jo ikke turen noe morsom, så vi skal ikke fryse. Nei. Og blir vi kald, så må vi ta på oss mer klær. Så enkelt er det. Hva er det du har i sekken din da? Ja, nå skulle jeg vise deg, for nå har jeg blitt kaldt på fingrene mine. Ja. Og da er det jo da flere varianter her. Her er for det første en tørr skjorte hvis jeg skulle bli svett og varm. Her er en tjukkere vante med to fingre i. Men når man fryser på føttene da, hva er oftest årsaken til det? Den vanligste årsaken er faktisk at du har for trange sko. Hvis du har for lite plass, så blir det ofte for kaldt. Ja. Ellers så gjelder samme prinsippet der også som ellers. Ull først. Flere tynne lag. I gamle dager da jeg var klubb, så tok vi gamle hjemmestrikka ullsokker og klippet hull i dem, og så tok de utenpå skoene. Ja. I dag får du sånne her ekstra skotrekk som du kan ha på, ja, som er et godt tips. Det varmer veldig på de skiskoene som etter hvert er blitt ganske tynn. Hva med hodet da? Hodet er jo veldig viktig, og ofte hvis det er veldig kaldt, så har jeg på to luer. Et annet lite kjuptriks, som vi som får frøse ørene ofte, er sånne såkalt ørevarmere. De er gode å ha. Jeg må bruke dem straks det blir under minus 5. Men det er ikke så lett å pakke inn ansiktet med flere lag med ull. Hva gjør man da, når det er skikkelig kaldt? Det er sånne bankerøverhetter, som du kan kle på deg. Da er du godt beskyttet på kinnene som blir kald og sånn. Det finnes muligheter. Det finnes, ja. Så tar vi bare da lua ut på der igjen, så burde vi være skodd for de virkelig kalde turene. Det var bra. Bare kom du. Bare kom. Kjell på. Jeg sa du hadde veldig mye fint varmt tøye med deg i sekken din. Men folk flest pakker jo litt andre ting i sekken sin, da. På tur så må jeg ha, vi må ha noe proviant. Ja, men det var en god idé. Det var en veldig god idé, altså. Den var Og så litt grann kakao, kanskje? Ja, ja. Det var bra. Sånn. Det var jo en hyggelig overraskelse. Det blir jo fort ganske kaldt når man tar en sånn liten pause. For å være helt ærlig, når det er så kaldt som i dag, ja, så er jo stopp for viderekommende. Ja. Hvis du er svett og våt, ja, så er bud 1 å få på et tørr ulltrøye. Og så når det nå er 14 minus som i dag, så vil jeg ha det dunjakke i tillegg. I forhold til barna, da, er det lov å lokke med alt mulig? Hva gjør du med dine, eller at de var mindre, dine jenter? Ja, det er lov å lokke med alt. Fra sjokolade til varme boller til et mål for turen er jo viktig å ha. Startet jeg ofte med pulk. Vi gikk fort over i å bruke tau og dra dem. Jeg har dratt dem i motbakken og la dem kjøre utover baka. Så det å gå litt kortere og kanskje gå til en bakke og være der og leke seg, det er å lære både fiskebein og ploging og de her grunnleggende ferdighetene. Mm. Det er kanskje like morsomt, tror jeg, for en unge til å begynne med og nyttig, enn å akkurat være med på mors og fars premisser, for vi skal akkurat så langt. Sånn. Men den feilen har også jeg gjort, og den hører vi alle. Ok. Ja. Det vil si at vi har fått mange gode råd og tips. Turselskapet er jo litt viktig det også. Selskapet er veldig viktig. Ja. Veldig viktig å ha noen å prate med. Og
en god skitur er en god møteplass for å løse de store problemene.